Det er sånn, det er så fint med cellefløyta, fordi uansett hvilke toner som kommer ut, så er de helt riktige. Har du prøvd selv? Det går veldig fint. Det var å blåse i vei. Jo, jeg nevnte Eivind Groven. Eivind, han var jo i utgangspunktet en guttunge fra Vinje i Vest-Telemark, som spilte hardingfel og var opptatt av folkesangen og sånn. Men etter hvert så dro han jo inn til hovedstaden, og han utviklet seg til å bli en veldig betydelig komponist. Men da han dro inn da til Oslo første gangen, så fikk han for første gang høre piano, og han syntes det låt så utrolig surt. Det var så ureint, så han begynte straks å tenke på det å lage noen disse reinstemte orgelene da, som står oppe på Ekeberg der hvor han bodde. Men han, Eivind, han var altså komponist, og jeg vet at veldig mange av dere kjenner til, unnskyld, jeg fikk kokos i tennene fordi jeg spiste en twist i sted. Det er dumme som man gjør som på bakrommet, det å spise kjeks like før man skal liksom gå ut og spille fløyte. Alt er helt feil. Men den Eivinds mest kjente komposisjon, hvilken er det? Det er det gamle pausesignalet i NRK. Kan dere det? Kan du synge sammen med meg? Ba, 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 da, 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 da. Ikke sant? Og det gikk jo, da jeg var liten, så var det veldig mye pause på radio. Og antagelig så var det, og det var sikkert når dere var små også. Men og da, det var sikkert noen nyheter klokka 9, og jeg hørte på barntimen for de minste, da, med Prøysen og sånt, før det. Og så var det sikkert, men etter klokka 9 var det ikke noe, da var det pause. Da gikk dette signalet, ba, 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 da, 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 og så var det litt pause. Da, og så om igjen, om igjen. Og jeg tror faktisk alle i Norge hadde på radioen hele tiden, og hørte på pausesignalet, fordi man hadde på radio. Og det har vært i hvert fall i 2 timer, fordi klokka 11 så kom det et program som het Hav og Havn. Er det noen som husker det? Det var mye som båttuting da først, før de begynte å prate, husker jeg. Og hele tiden gikk det pausesignalet, men like før Hav og Havn begynte, da kom det et signal nummer 2, som heter kjenningssignalet. Og da gikk det en halvtone opp, og da kom da, da, syng det kan dere også synge med meg. La, da, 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 di, di, la, di, di. Åh, den var vanskeligere, da. Da, dam, bam, ba, di, di, da, di, do. La, da, bi, di, di, dum. Bam, dim, di, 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 du, di, du, i, du, i, du, i, dum. Bim, da, di, da, di, da, di, dum. Bam, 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 bam. Det var så djupt, da. Jeg klarer ikke å synge så djupt. Men det som vi ikke visste, som vi skjønte, det var jo at Eivind Groven hadde jo tatt disse melodiene rett ut av folkesangen i Telemark. Ikke sant? Du da du di dei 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 do. Ikke sant? Det var der det var. Su dei du di dei o du dei dei do. Helt typisk sånn groven sleng på folkesangen. Så det var det sånn. Han, Eivind, han møtte en spillmann fra en langeleikspillmann fra Valdres som heter Ola Brenno, og de to spilte noe sammen. Dette er en liten slott fra det samspillet deres som de spilte inn. Lott som heter Godfarlotten, det er en springer fra Valdres, så hvis det er noen som vil danse springer her, så er det masse plass akkurat foran her. Og den heter Godfarlotten, eller kan også hete Godmorlotten, så det er rett og slett en hyllningsslott for oss som har besteforeldre. Der. Det er noen her, er det ikke det? Ja.